Lars er på Bjarte først. Lars er på Bjarte. Lars er på Bjarte. Kim, respekt til de eldre. Ja, men vi må høre på. Jeg mener, Kim får jo også en fast sum i år. Flørter du, men du snakker engelsk bare for å få han over på din side. Alle fast får... Kim, da hører jeg meg seriøst. Ja, jeg hører. Men du kan ta litt tull på deg. Jeg vet hva du mener. Slutt. Vet du hva? Dere kommer... Nei, nå snakker dere bare munn på hverandre. Ja, men han tar feil. Saksopplysning.